Nei, jeg bare tenker på disse fjernsynsheltene vi stadig møter, ja. Matt Dillon og Jason King og alle de som står for noe, vet du. Vi kjenner han fra TV-skjermen fra mang en tøff episode. Et realt mannfolk, med nevene klar til en liten fight, en revolverekspert, men stadig med det lille smilet lurende som gjør at vi kvinner faller for ham. Dette gode amerikanske guttesmilet, som gjør at volden han representerer ikke blir så rå allikevel. Dessuten skal han ha norsk blod i årene. Yes, sir, we are mighty proud of you, because we admire you, and your... Hello. Hey. And your grand old father was Norwegian, wasn't he? Was he? Yes, wasn't he? Well, then he was. Yeah, sure he was. For oss er de blitt et symbol. To us you are a symbol. Så derfor skulle vi gjerne høre deres syn. Listen to your view on television. Okay, go ahead, sure. Er fjernsynet farlig? Is television dangerous? Who said that? Vel, alle tenkende nordmenn mener at fjernsyn er et farlig massepåvirkningsmedium. Alle som er engasjert. All Norwegians who are engaged. You engaged, honey? Hva er deres livssyn? What's your view on life? Life is gas. Life is jazz. Rettmetaz. Vietnam? Jazzmetaz. Norges rolle i det vestlige samarbeid. Norway's part in the western cooperation. Yeah, sure. Why not? Hvordan føles det å være et symbol? How does it feel to be a symbol? Am I a symbol? Yes, a symbol. But I haven't had a job in 10 years!